Herm og Hegseth presenteres av Frusj, Kondomeriet og Akademiet. Hi everyone and welcome to the last episode of Harm og Hegseth for this fucking season. And I've taken over the seat, as the nation has asked me many times. I'm now the leader of this show. Thank you fucking God. We don't know even know where Morten is. Thank you for being this. Så jeg tar alle intro nå. Our first guest is altså Scandinavia's sweetheart, and he's a pop sensation, og han pastaelskere og lever livet, men mest kjent han for å være den kjekke broren til Bianca Ingrosso. Her Benjamin Ingrosso! Woo! God, I love you, Jesus Lord. You are amazing. Vår andre gjest også artist, og hun well, free the nipple activist and just being herself, men mest kjent hun for å være datteren til Morten Harket. Her Tomine Harket. Nei, der han. Hey. Laila. Laila. Hvorfor ikke en applaud? Nei, jeg gjorde ikke det. Nei. Ja. Men du har sett, vi skal ha inn han andre. Ja, jo. Vi må også ha inn en til. Gud vær med oss alle. Han høy, han støgg. Han he's an influencer, and han hva heter det, en meningsbærer. Men mest kjent han for å være det mindre morsomme sidekicket til Vegard Harm. Her Morten Hegseth. Oh, lovely to see you. Sett deg ned. It's been so... Flytt deg! Hva mener du? Du får ikke sitte der lenger. Nei, det har du fucking sitt. Sett deg ned. Så du hva bra jeg gjorde? Herman Flesvig-kopi. Så du hva jeg gjorde? Hva gjorde du? Naila det. Ja, du naila det. Du var bedre enn meg. Fucking crushed it. You fucking crushed it. Det var veldig bra, altså. Gratulerer, Vegard. Hvordan føltes det deilig å sitte her? Ja, så absolutt. Jeg følte jeg kan styre den skuta jævlig bra, på en måte. Du kan gjøre det. Ja. Veldig lett, og at du flytta deg kjapt. Han flytta seg kjapt. Ja, men jeg vet det. Men Vegard, du hver gang. Velkommen, Tomine og Benjamin. Takk, snill. Så hyggelig. Og nå føler jeg jo at vi har en liten sånn panskandinavisk sofa her, Vegard, fordi at du jo fullblodsnorsk, men her har vi da to svensker ved siden av deg. Mm-hmm. Og halvsvensk. Halvsvensk, ja. Du fullblodsvensk. Nei, jeg halvsvensk. Nei, men halvt? Halvitaliener. Italiensk. Herregud. Jeg tenker litt mer spennende enn meg. Litt mer spennende. Nei. Jo, men virkelig. Hver gang, så hvis jeg i et annet land, så det sånn, where are you from? Og jeg bare, I'm half Swedish and half Norwegian. Det sånn, ja, de bare, ok. Half Italian, jeg har ikke... Ja, det litt fete. Hva spør du om? Why? Ja, like, nei, did you men... meet at the border and fuck? Ja. Jo, men det sånn, what happened? Vist, liksom. Nei, jeg skjønner det. Det veldig sånn, lite point. Back-up. Men snakker du svensk? Jag kan snacka svenska. Alltså, du kan, du vägrar ju säga någonting, men jag kan prata svenska, men jag vill inte. Jag älskar svenska. Fan vad mode. Ja, det var helt nytt. Alltså jag lever ju på svensk kultur, du vet ju det enda jag hör på Ron Camacho, det Melissa Horn, det Ben. Har du fått valet på att vara en svensk köttbolle eller en köttbolle? Men alltså ni i Norge är ju, ni har ju stenkoll på svenskar och Sverige, men vi har ju lite sämre koll på. Ja, och det har ju visste liksom vad Spybar var. Alltså som en nattklubb på Sturen. Ja. Du liksom du har ju koll. Ja, men ingen jag kan. Men Spybar är det ju faktiskt Emilie Stordalen och Petter Stordalen som är norske som äger. Så det är slags Norwegian owners. Vad är det med vad syns du Benjamin är liksom vad syns du är det värste med Norge? Vill du bara spöra om det? Oj. Men jag skulle vilja säga alltså det värsta är ju tyvärr en matkultur. Ja. Den är katastrof. Ja. Tycker jag. Ja, men det... ni, alltså, ni äter ju inte lunch. Ni äter ju mackor, alltså smörgåsar till lunch. Mm. Det är inte lunch, det är ju frukost. Ja. Mm. Och sen så äter ni mest pizza. Ni har inget, och den här brunosten är väl det ni pratar om mycket. Mm. And we eat a good dick on a Friday. Men det oh my god. Älsk. Nej då. Men är det bara du och jag som inte gör det då? Nej, ja. Så. Ja. Jag gör något gemensamt. Ja, men det är sant. Ja. Härligt. Ja. Benjamin, vi måste snacka lite om musik för du vann årets artist på Grammys i Sverige. Gratulerar. Ja, tackar, tackar. Hur var det att vinna the Grammys? Vad sa du? Hur var det att få den prisen? Det var ju skit. Alltså det är ju superstort. Det är väl typ det största man kan vinna i musikkategori i Sverige. Mm. Så att det är lite press ger ju att man säger shit, okej, okay, nu måste man såklart fortsätta leverera, men det gör man ju ändå, vill man ju ändå göra hela tiden. Men jag tror bara det var jävligt kul. Jag var väldigt oförberedd på det och så det blev en jag hade inte druckit alkohol på hela dagen för att jag var så här, men jag kommer inte vinna så jag ska liksom sitta och käka middag sen ska jag gå hem. Sen drack jag nog 4 shots sekunden efter jag hade vunnit. Jag bara fan, nu måste jag fira. Ja. Så jag minns inte så mycket tyvärr. Hvordan blev feiringen? Festen efterpå? Han minns inte. Skitbra, tror jag.
veldig bra. Tror jeg. Ja. Og nå det jo aktuell med en ny låt, Dancing on a Sunny Day. Mm. Det høres veldig lystbetont ut, men hva handler den om? Ja, men Dancing on a Sunny Day skrev jeg når jeg precis började komma över mitt ex. Mm. Og var liksom så här, den här liksom att fan, nu inte jag är inte bitter längre, jag har inte agg längre och jag börjar typ glömma bort henne. Oh, det är så så, att, så här, nu minns jag bara typ att det var ett fint minne och mm. inte massa trauman. Ja. Men också att man börjar glömma bort ja. Personen. Hvordan är du när du har kärlekssorg? Jättefilmisk. Jag går runt med hörlurar på stan och lyssnar på tragisk musik och gråter och mm. vill gärna vara i en film. Typ, men jag är en sån som sitter vid fönstret vid en bil när det regnar ja, och bara och är i en musikvideo liksom. Ja, jo. Helt ja. Helt lik. Vilket tecken är du? Jag är jungfru. Oh, ja, okej. Okay. Du som ofta har hjärnan vad säger du där? Nej, det är bara all my male exes are Virgos. Ja. Yeah. Yes. Snart kommer ju en längre plate med flera låtar som tar utgångspunkt också i kärlekssorgen. Ja. Du var sammen med Linnea. Hur lång tid brukar du på att komma över kärlekssorg? Oj, jag har bara varit kär och hjärtkrossad en gång. Mm. Så att det var tog 2,5 år. Och okay. Och det satt i så länge. Ja. That's wow. Men vi har varit samma i över sex år. Ja. Så de säger att det brukar ta hälften. Men var det typ gråtig filmisk kärlekssorg i 2,5 år eller liksom? Ja, men alltså jag kunde väl få liksom sån här ibland kunde jag få panikångestattacker och sen det var just bara det att man man liksom kunde ja men vad menar du var man det så på det är normalt samma. Men för kärlekssorg så kommer dating och det är nog många i Skandinavien och världen generellt som har lust att dejta dig Benjamin och därför så har då Vegard tagit på sig ansvaret i att pröva och finna ut hurdan Benjamin är på date. Se på där. Många har ju säkert lurt på hurdan det är att dejta the most handsome guy in Scandinavia. Och nu ska jag finna ut för dere för jag har inviterat självaste Benjamin Ingrosso. Yes, hello there. Hei. Det jeg lurer på egentlig. A date. Ja. Altså liker du mest, liker du ute eller er det på restaurant du vil helst? Nei, men helst på restaurant eftersom at da kan man äta mat og dela liksom interesse. Og... Men jeg har med litt ting i min korg. Ok. Som jeg undrer hva du liker best, rett og slett. Øl eller vin? 100% vin. Ja. Er det det? 100% ja. Italienere også. Ja, det er ikke sant. Jeg liker ikke øl. Ikke det helt tatt? Nei, ikke alls. Altså jeg... Jag har aldrig druckit ett helt glas öl i hela mitt liv, tror jag. Ikke sant? Då droppar vi den. Ja. Pizza eller pasta? Det är en tröffelpasta. Oj. Ja, men ser inte den lite god ut då? Jo, men det ser rätt okej. Okay. Looks good. Och den här... Oj! Nej, men gud, den här såg ju skitbra. I know. Ser den här då? Mm. Du äter ju som bara pocker. När det kommer till picknickmat så är pizza bäst. Hur är du på dejt? Nervös. You are very charming and I satt och ficklar med mitt hår. Vad sa du? Satt och ficklar med mitt hår. Ja, jag tror du sa något annat. Satt en fitta på mitt hår. Ja. Okej. Okay. Jag kan säga den sämsta dejten. Ja. Gå på bio. Men det ser jag inte. What's the point? What's the point? Sitta tysta med varandra i 2,5 timmar. Men hvordan er det vi avslutter denne daten nå? For det er det som sier jeg jævlig. Er det en bra date? Da sier man jo at du jeg har en jæklig bra kolasås hjemme som venter. Som jeg tenkte at vi skulle gjøre med litt jordgubbar og fersk vaniljeglass. Skal du følge med? Om jeg skal følge med? Take my basket, Benjamin. I'm going home to your place and the strawberries and the vanilla ice cream. Don't even, you take the wine. Come with me, Benjamin. Do you want to ride in the canoes? Ja. Ah. Du får trycka på mig. Like pushing you? Fitta på huvudet. Da jeg testet Vegard litt dating med Benjamin, var det koselig endelig for mulighet? Det var, nei, men jeg blir jo veldig, veldig nervøs fordi at han er så snill og kjekk. Yeah. Så jeg følte meg bare som en valeross på teppet ved siden av der, som bare sånn, åh, hva giller du? Og så jeg følte meg så ekkel. Vi skal ikke snakke så mye mer om dating, men det er jo noen ting jeg lurer på, nemlig kjærlighetslivet til alle tre i sofaen, for så vidt. Benjamin, hvordan går det med kjærlighetslivet ditt? Jo, men det går framåt. Ja. Ja, framover. Jeg er liksom singel, men jeg har jo ikke dejtat på tre år. Nei, ikke sant? Men jeg har testat på det nu. Og så er det jo en ting jeg har lurt litt på, fordi vi har jo sett, altså det har vært noe snakk om en norsk dame og sånn, i dag på Instagram så regrammet du en norsk kjei som mens du spilte piano. Er det en norsk kjæreste på gang? Inga kommentarer.
Så kan vi se i Sverige. Ja. Mm. Ja. Så ingen kommentar? Nei. Men Norge har... He's saying no comment. Men jeg har jättetrevliga tjejer. Tomine, over til deg. Hvordan går det med kjæreslivet ditt? Ja, nei, altså, litt sånn same, altså. Ingen kommentar. Ingen kommentar? Ja. Nei. Fordi at litt samme med deg som med Benjamin, så har du jo gått litt sånne rykter, og folk har spekulert om du har kjæreste og sånne ting. Og vi har jo vært ganske nysgjerrige. En gang i podcasten så var det jo Vegard, han forsnakket seg litt, og sa at du hadde en kjæreste. Og da ble det litt sånn krangel etterpå. Hva skjedde da? Nei, eller altså, jeg vet ikke hva Vegard får si hva han vil. Jeg har ikke bekreftet noen ting. Hun har ikke det. Kjæreste. Nei, jeg har ikke det kjæreste. Da bare, vi var dritings på en etterfest, og jeg sånn, trodde jeg at jeg hadde møtt noen, så hadde jeg ikke møtt noen i det hele tatt. Så det var jo bare helt feil av meg. Det er så teit. Men ja, folk kan tenke det de tenker. Ja. I choose to be private. Men Benjamin sier at det går fremover, at han har det bra. Går det bra i kjærlighetslivet ditt? Det går... Ja. Ja, det gjør det. Det går fint. Så bra. Men Tomine, du har gitt ut flere låter det siste. Du har gitt ut Don't Sit On My Face. Og Don't Sit On My Face. Hva mener du? Sit on my face. Sorry. For faen. Det skulle du si er bare at du har gitt ut låter det siste, nemlig Sit On My Face og Psychopath. Og du har sagt at nå gir du ut endelig musikk som representerer deg selv, og er liksom mer Tomine. Hva mener du med det? Nei, altså for meg så tror jeg Sit On My Face er åpenbart en sånn... Eller, er du en psykopat som liker å sitte på fjeset på folk? Nei. Ja. Nei, da, jeg tror det. Nei. Men Sit On My Face er bare mer sånn, i stedet for å si for eksempel, jeg tenkte på det her om dagen, så var jeg sånn, for jeg sier, if I could have it my way, you would sit on my face. Men så tenker jeg, det er bare en veldig mye mer ekstrem måte å si jeg vil ha deg på, enn if I could have my way, I would kiss you. Ja. Det er litt kjedelig, liksom. Som er klisjé og kjedelig. Ja, for jeg tenker sånn mye gøyere og på en måte bare boom. Ja. Fordi jeg er sånn right boom. Right to the puss. Love yes. Tomine og Benjamin, dere har mye til felles. Svenske artister, og kommer også fra offentlige familier, nemlig Valgrensfamilien og Harket-familien. Hvordan? Altså, Royals, rett og slett. I just have to say. Men... Finns det Swedish royalty, og Norwegian royalty. Yes. Var det på et tidspunkt du skjønte, Tomine, at liksom, du hadde vokst opp i en familie hvor faren din var kjent? Nei, altså, jeg synes det er så vanskelig å svare på. Altså, siden jeg var, jeg vet ikke, 10 år gammel og begynte å gjøre masse intervjuer. Så fra da til nå, synes jeg fortsatt det er så vanskelig å svare på, fordi det er sånn jeg har vokst opp. Det er min familie. Jeg har ingenting annet å sammenligne det med. Så det er liksom, han er jo bare pappa. Men for andre så er han liksom denne, og spesielt, eller det merker jeg i hvert fall veldig mye, at alle kvinnelige, altså sånn, og i hvert fall nå når jeg har blitt eldre også, er bare sånn, herregud, faren din er så hot, så er jeg bare sånn, Slutt! Ja, jeg bare, du trenger ikke å si det. Men ja, han ser bra ut. Ja. Jeg bare er helt enig. Jeg trenger ikke å poengtere til mannen. My dad looks good, men... Kjenner du deg igjen i det her, Benjamin? Ja, altså, just det der med at vi vet jo ingenting annet. Så at jeg kan ikke relatera till någonting annat än det jag och mina syskon har upplevt. Liksom. Mm. Så jag kan relatera till dig. Men det är just att säga, ja, alltså, jag har alltid haft folk som har tittat på mig på stan när jag gått på stan. Och det har skrivits om familjen och oss i alla år. Typ, som min familj och våran generation har levt. Så att, men man har ett ansvar. Liksom, och det är väl det att man alltid har fått liksom, tänka ett varv till innan man säger vissa saker. Och, yes, det är nog... Ja. Ja. Mm. Och att folk kommer alltid tycka saker om en innan de ens har lärt känna en. Och det har väl alltid varit så här, man ska bara typ man alltid får träffa folk som man bara okej, men du tror det här om mig. Mm. Nu har jag chansen att motbevisa det. Tomine Barnestjerne, jag husker ju allerede för att du var med Annie, Benjamin Barnestjerne och Vegard också känt dig ganska ung. Vad gör det med huvudet deras att folk föredrar att de känner dere för det de känner dere själv? Kan det ha lite sån negativ påverkan? 100%, jeg synes det i hvert fall. At det... Du var jo 10, jeg var jo 16-17, så jeg var... Hvordan påvirket det deg, Benjamin? Jeg var jo typ 7-8 år. Oh, you win, honey. Oh my god, you win. Jeg var bare tvungen. You win. Nei, men jeg tror at for meg handler det... Jeg var jo veldig sånn der folk...
att vara så liten och vara liksom, ja, men hålla på och uppträda och så, det, på den tiden också innan sociala medier så ja. Då fanns det ju så mycket hat på liksom Facebook-sidor och så. Och det ja. Hade ju jag. Det tror jag påverkade mig som fan då. Mm. Jag hade ju liksom 15 000 pers på en hatsida där det stod alla hatar mig på Facebook. Nej, gud, och då var jag typ 11 år. Men jag tror att det har gjort mycket idag, att jag har mycket mer skinn på näsan och min syster till exempel, hon är också liksom influencer och känd och har liksom massa följare och hon får väldigt mycket hat också för att hon är tjej, vilket är sjukt, men det är så samhället ser ut. Det tror jag är något som är vanskligt för någon som inte har vuxit upp på den måten med att ha en känd familj. Är det att du må alltid, man är på måte alltid på, hvis du skjønner hva jeg mener. Att man när man är ute på byen eller när man är ute och spiser, man blir alltid sett på. Så man må alltid på måte act liksom that way, alltså eller sånn, som om någon ser på. Och det är ju lite rart, för det är sånt som kanske inte alla förhåller sig till. Så det är ju lite sånt speciellt. Och en av grunderna, Vegard, till att du älskar Benjamin så pass mycket är på grund av att han har varit en stjärna i Valgrens värld. Varför älskar du Valgrens värld så innerligt? Nej, alltså I think it's genius not concept för att det är reality show, men det är ju det är bara en nydlig familj. Ja. Tack. Artig och fantastisk. Jag syns det har varit väldigt, det har varit mycket gøy upp igenom. Det gøyeste citatet från Pernille Valgren någon gång är backa rakt fram. Bara klicka och där. Jo, klicka på Benjamin och försöker att dirigera en svär bobil, men också den gången var det dig och fuck vad heter han? Filip. Ja, Filip. Ja, när det skulle laga mat. Just det, vi höll på att bränna upp köket i LA. It took the fire. Vi har klippat det. Då kör du i lite vodka. Hur mycket kör jag? Kör du kan. Men jag har aldrig gjort det. Nej, men Jag vet det där. Ett lock. Det där, ut. Lock. Jag tror fan i mig i 5 sekunder att vi skulle dö och brinna upp där. Du står där. Jag ställer mig som skriet och bara. Benjamin skriker bara, lägg lock på pannan, han gör inte ett skit. Jag vet inte, ett lock. Jag vet inte. Alltså här höll Benjamin på att dö i försök på att laga vodkapasta. Det följde jag. Och du har ju också haft ett TV-program, har ett TV-program där du lagar pasta och pratar med kändisar. Tomina, har du sett Valgrens värld? Jag har sett några av det. Det har jag. Och din mamma och din syster är bara väldigt lik mig och min mamma. Ja. Så jag kunde relatera som fan liksom. Så jag var bara sån, oj det var fett och jag bara I love this. Men hur har det varit att filma hela livet sitt? Ja, men alltså jag har inte varit med och blivit filmat så mycket. Jag var bara med lite i början för att då bodde jag fortfarande hemma. Men då ville jag inte bli filmad så att jag är inte jättecharmig i de där första säsongerna. Varför ville inte du filmas Benjamin? Vi gör det. Jag? Ja. Men jag var ju så 15, 16, 17 år och hade liksom ville inte vara med i något realityprogram. Jag ville sitta i studion och skriva musik och då är det också, du vet, då har man också varit liksom var man ändå känd. Och så ville jag att folk skulle känna igen mig för min musik och inte för att jag bränner upp någon stekpanna i det. Men dere, i 9 episoder så har jeg og Vegard kjempet en kunnskapens kamp mot tidligere reality-deltagere, og spørsmålet er jo, hvem er smartest? Er det de 2 dømmende homsene Harma Hegseth, eller er det de solariumsbrune reality-deltagerne? Her er finalen i Harma Hegseth vs. Team Reality i samarbeid med Akademiet. Hei! Finne. Jeg prøvde på deg. Hei! Altså, the biggest legends vi har hatt med på dette opplegget, for å si det sånn. Enig. Dere er våre favoritter. Velkommen til Akademiet. I dag skal dere testes i noe vi vet dere kan. Dere har nemlig kommet opp i media och kommunikation. Jag fick 6 i allt då. Dere ska lage en sponsad Instagram reel på 15 sekunder för produkten vuxenbleier. Vad tänker vi? Jag tänker att du framstår som den fagpersonen du är. Okej. Okay? Ja, men du kan detta här. Ingen har jobbat med musikplanen. Och så säger du till slut sånn, herregud, jag blir så irriterad på dig liksom. Varför må du aldrig på do? Och så gör jag bara sån. Vuxenbleier, slipp kö. For dette her er jo en reel, så vi kan være morsomme. Have you heard about this new thing called adult diapers? Da kan jeg si, jeg skal på festivalsommer, og jeg skal ta i bruk denne her. If terror happens, you can use this as a protection. Yeah. Det er mye mer hygienisk. Ja. Det er det. Jo. Are you tired of when people are having COVID and you can use this as a mask? Snart er det sommer og klar for festival i sommer. Ta den på nytt. Are you tired? Jævlig bra. Nå må vi bare klippe det. Nei, det er den samme.
Nå lagde du den to ganger. Herregud, jeg er superkreativ egentlig. Det er så stress å ikke være så ung lenger at man kan reels. Vet du hva jeg tror vinner, ja? Snart er det sommer, og vi skal alle på festival, ikke sant? Du slipper å gå på møkkete festivaldoer. Du kan gå, du trenger egentlig ikke gå på do i det hele tatt. Nå får du 40% med koden Mayo og Eileen. Ja, det er ikke veldig fint. Are you tired of standing in line when you're going peeing? Do you want something comfortable to sit on? Do you want a portable fashion statement? Well, adult diapers is a thing for you. Buy it. Don't shit yourself. Selv om innslagene var veldig underholdende begge to, så er det likevel et klart skille karaktermessig. Team Reality, dere får karakter 4. Team Harm og Hegseth får karakter 2. Ok, unnskyld meg, men... Nei! Jeg skal ikke være frekk, altså. But who's that old lady? Don't ageist her. Nei, men altså, jeg skjønner ikke... Does she know who she's talking to? Ja, men hun, jeg er jo helt uenig. Hvem hadde fått mest likes og mest reach av de to TikTokene? It's, of course it's gonna be us. Ja. Ja. Jeg er enig. Ja. Nå føler jeg redaksjonen har sagt at vi taper hele greia. Det er kjempespesielt. Ja, men nå har du da svaret her. Nå har vi kjempet i 10 episoder mot reality-deltagere. Hvem er smarteste, hvem er ikke det? Si det til meg. Jeg kommer til å kanskje hoppe ned hvis jeg klikker. Si det. En. Vinneren er. To. Harm og Hegseth. Ja! Ja! Gud! Åh, den satt! Men dere, vi skal gå videre, fordi jeg har lyst til å snakke... Altså, nå er det... Jeg er veldig glad i sjela om dagen, fordi det er juni, det er Pride, det er festmåned. Og folk skal glittre seg til å feste. Hvordan er du på fest, Benjamin? Du snakket litt om det. Støke som faen. Støke som faen. Ja, men jeg elsker å feste. Ja. Ja. Tomine, du gir jo heller ikke inntrykk av å hate å feste. Hvordan er du hvis det først er liksom fylles opp i glasset, og det skal feires livet? Nei, altså, jeg er jo en, hva skal jeg si, jeg føler jeg er litt sånn messy drunk, ja. Som bare er all over the place, og bare, det er mye, liksom. Ja, ja. Pride er ikke bare festmåned, det er også en måned for å feire mangfold, og feire at folk er annerledes. Hvis du blir spurt om det, liksom, hvordan identifiserer du det, hva svarer du da? Jeg forstår veldig godt at mange vil bli, ja. Eller at de vil ha... noe å sette, altså en kategori da, ja. På en måte, noe en tilhørelighet, liksom. Så hvis de føler at de trenger det, så er jo det bare kjempebra at det finnes. Men for meg, så har jeg på en måte bare alltid vært veldig åpen, og egentlig ikke sett på det som noe som helst. Om jeg liker jenter eller gutter, eller hva enn det er, så det har ikke det noen... Ja, men det jeg synes er litt sånn, Det verste er at typ, hvis jeg på en måte blir sett med en jente ute, og gutter merker at jeg er med en jente, med en gang så er det liksom det første de sier er bare sånn, oi, hvem klarte ikke, hvem hadde ikke bra pikk, eller hvem klarte ikke å fule deg bra nok. Nei, Gud! Som gjorde at du gikk over. Sier folk det? Men vi aldri tar. Nei, men det skjer... Hele tiden. Hele tiden. Og da blir jeg sånn offended, da er jeg bare sånn, but what about love here? Eller sånn, jeg forstår ikke hvorfor det med en gang må gå liksom på det seksuelle, liksom. Ja, ja. Og så blir jeg litt sånn, wait a minute. Og så blir jeg sånn, for det første, så har jeg opplevd bedre sex ever med det andre kjønn enn med menn. Ja. Ever. Og det trenger jo ikke å ha noe med hvem som er flink eller ikke, men det kan jo være mine preferanser. Altså, whatever, men det er bare sånn, ingen har noe med det å gjøre. Og jeg synes det bare er så frekt. Da skal jeg med en påstand her, fordi mens vi snakker om seksualitet og pride, OnlyFans, som har blitt et ganske kjent fenomen, hva vil det si, er det et frigjørende seksuell plattform, eller er det god gammeldags porno? Benjamin? Altså, jeg har aldri vært inne på OnlyFans, så jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvordan det ser ut der inne på den der siden. Tomine? For meg så er det... Ja, men jeg vet ikke hva jeg skal si, for jeg bare... Jeg vil ikke definere om det. Nei, altså, jeg føler bare at OnlyFans er veldig mye mer enn det folk kan tro. Jeg får ikke lov til å, for eksempel på Instagram, legge ut toppløs bilde. Det er ikke lov, som jeg synes er helt sykt, fordi det er en jævla nippel, men menn kan gjøre det. Og vi kan gjøre det. Damer kan ikke det. Og det er litt sånn, så for meg så er det sånn... It's a little bit strange. Ja. Og litt aktivisme i det, eller? Ja, free the nipple? Ja, så på OnlyFans så er jo det 100% lov. Ja. Så det er sånn, det er bilder jeg, eller det jeg legger ut der hvertfall, for jeg har en OnlyFans, det er ting som jeg føler at jeg ville 100% lagt ut på Instagram. Men som du men som får. Ikke får. Ja, man får ikke gjort det. Opplever du at folk dømmer deg for at du har OnlyFans, Tomine?
100%. Altså, men de tror sikkert at du legger ut liksom sånn alt mulig. Ikke at det er feil heller, men at de tror kanskje at du legger ut dås, langt inn i dås. 100%. Altså, det er jo det folk tenker, og sånn som du også sier, det er jo ikke noe feil med det, med de som har lyst til å gjøre det. Men det er ikke det jeg gjør, og det kommer jeg egentlig aldri til å gjøre heller, fordi at det bare er ikke noe jeg har lyst til. Folk skriver jo til deg på OnlyFans, men sender også folk bilder? Ja, ja, altså jeg får jo masse, men det får jeg på Instagram også, så there's no difference. Men altså, dick pics får jeg jo all the fucking time. Det er bare, der liksom, så er jeg sånn, oi, did I ask you to see your penis? Sender du dick pics til Benjamin? Nei, det gjør du ikke. Nei, det føler jeg at han ikke gjør. Jeg bare, nei, det gjør han ikke. Nei, det gjør han ikke. Jeg bare, han gjør ikke det. Men apropos det, fordi siste gang vi så deg og Vegard på VGTV-skjermen, så sammen på mobilsnok, da dukket jo noe sjokkerende opp, se på deg. Ja. Altså, hvis jeg hittar et bilde av din penis. Nei, det kommer du ikke hitta. Nei, men det er bra. Og der kom det. Her kommer du ut i hita. I will never recover. Holy shit! Jeg er glad at det var du som kollade det. Ja, ja. Vi avslutar det där. Ja. Gud, vem vet? Kommer du ihåg? Nej, men också... That was the best day of my life. Nei! Jo, absolutt, men det her var jo ikke, i Benjamins forsvar, så var det ikke noe han hadde sendt, det var et bilde han hadde tatt som han hadde på his private camera roll. Men I still live for that day, and I'm forever grateful. I really am. Men dere, nå skal vi høre fra dere der hjemme, fordi i forrige uke så spurte vi dere om å få høre om noen av de rareste stedene dere har ligget. Ja da, og nå skal vi få svar, Vegard, i vår konkurranse i samarbeid med kondomeriet. Altså, this is a good one, honey. Yeah. This is a good one. Og først så tenkte jeg at det kunne vært deg, men det er det ikke. Men hun vil også være anonym selvfølgelig, så vi kaller deg for Karine Andersen. Karine Dahl. Karine Dahl. Sykeste stedet jeg har ligget på var på et døgnåpent treningssenter klokka 05.00 på morgen. Vi gjorde det på alle... Respekt. Vi gjorde det på alle apparatene og had the time of our life. Men rundt klokken 05.30 kom det plutselig noen morgenfugler som skulle trene. Vi spurtet inn på doen og låste, men alt av tøyet vårt var slengt rundt på apparatene. Det resulterte i at jeg måtte løpe ut naken og plukke opp alt tøyet mens folk var i gang med trening på senteret. Ikke nok med det, vi ble kontaktet dagen etterpå om at vi hadde blitt fanget opp på overvåkningskameraene og ble utestengt for alltid. Ah, it's a good story! Altså, utestengt for alltid, men hun får en premie. Hva er det for det? Som pokker, altså gratulerer Karine Dahl. Du får denne nydelige saken her fra The Condamery. Ja. Tomine og Benjamin, masse som skjer fremover. Benjamin, hva er planene dine fremover? Jeg skal ha festivalspillinger, så jeg skal spille på Lollapalooza og Findings i Norge. Så jeg skal tilbake. Med Al. Skitkul. Själv, og sen skal han spille også, så kanskje gjest. Og så kommer det et album? Så kommer det et album, og sen skal jeg til hele Spanien i sommer, og bare ha semester. Men vet du, har en låt med Alan Walker? Mm. Me too. Ja. Er det sant? Jeg sa det til. Jo, men det sa ju du. Ja. Ja, Man on the Moon heter min. Ja. Din heter... Dark side. Herregud, veldig flott. Dette er, føler jeg. Nå har vi brunget de to sammen. Tomine, hva er planene dine fremover? Nei, altså, jeg har akkurat begynt å slippe låter. Ja. Jeg gjør liksom, det er første gang at jeg på en måte står litt på egne ben og gjør absolutt alt selv. Fett, det synes jeg er jævlig fett. Ja, så nei, jeg skal spille på Pride. Så jeg spiller på Salt på fredagen. Da skal vi komme så, og se på. Så det blir veldig gøy. Oi. En liten klubb-gig. Ja. Da blir det Sit on my face og Psycho-Pad. Da blir det Sit on my face og Psycho-Pad. Ja, det skjer. Yes. Yes. Da skal jeg sitte på folks face. Vegard, dine planer orker jeg ikke høre om, fordi det vet jeg. Benjamin, takk for at du førte det nydeligste Sverige har til dette studio. Tomine, takk for at du førte noe av det nydeligste Norge og Sverige har til dette studio. Vegard, takk for at du kom til dette studio. Dere som ser på, takk for at dere så på. Nå er det faktisk siste episode av Arma Exit før sommerferien. Vi ses igjen til høsten. Det får kose dere i sommer. Gå på festival. Drikke dere full, flørte, ikke flørte. Jeg vet ikke hva. Tusen takk for at dere så på.